Hei, mine venner. Velkommen til Det er norsk. Jeg heter Steinar. Denne episoden er en lang lyttetrening, laget spesielt for deg som lærer norsk og ønsker stadig fremgang i læringen. I denne episoden skal du få høre en historie fra virkeligheten, med mange tanker om livet, vekst og mennesker. Jeg skal snakke langsomt og enkelt. I løpet av historien vil du høre mange nyttige ord. Jeg skal forklare disse ordene på enkel norsk. Da kan du lære betydningen med en gang. Du trenger ikke ordbok, fordi du vil forstå alt bare ved å lytte. Før vi begynner, hvis du liker denne videoen, vennligst gi den en tommel opp, abonner på kanalen og del den med vennene dine. Det hjelper meg veldig med å lage flere slike leksjoner. Nå, la oss begynne reisen vår sammen. Tap og usikkerhet. En kald morgen gikk jeg ut av kontoret der jeg hadde jobbet i 5 år. Hendene mine skalv. Å skjelve betyr at de rystet på grunn av stress eller følelser. Tankene mine var kaotiske. Kaotiske betyr at de ikke var organiserte, og det var vanskelig å kontrollere dem. Jeg hadde nettopp mistet jobben. Firmaet mitt stengte uten varsel. Jeg hadde ingen plan og ingen klar retning. En retning er et mål eller en vei å følge. Gaten var full av mennesker, men jeg følte meg helt isolert. Isolert betyr at jeg følte meg ensom, adskilt fra andre. Jeg satte meg på en benk nær bussholdeplassen. Biler frett forbi meg. Det betyr at de beveget seg veldig fort. Folk gikk raskt, og de så ut til å ha et mål. Jeg følte en dyp forvirring. Jeg klarte ikke å tenke klart eller ta en beslutning. Jeg var også redd. Mens jeg satt der, tok jeg et dypt pust. Jeg prøvde å fokusere på nåtiden. Jeg prøvde å være oppmerksom på det som skjedde akkurat nå, ikke på fortiden eller fremtiden. Jeg hvisket, dette er ikke slutten. Dette er bare begynnelsen. Å si dette fikk meg til å føle meg litt roligere. Litt betyr bare en liten smule. Jeg følte meg en liten anelse bedre. Møte på benken. Mens jeg satt på benken, stoppet en eldre kvinne og så på meg. Smilet hennes var varmt og beroligende. Det fikk meg til å føle meg trygg og trøstet. Det er det beroligende betyr. Hun spurte lavt om jeg hadde det bra. Lavt betyr her forsiktig og stille. Jeg fortalte henne at jeg hadde mistet jobben og ikke visste hva jeg skulle gjøre. Hun nikket sakte. Hun beveget hodet opp og ned for å vise at hun forsto. Det er å nikke. Hun sa, min kjære, jeg mistet også alt en gang. Men det tapet ble til en mulighet. Det ble en sjanse til noe nytt. Hun satte seg ved siden av meg og delte historien sin. For mange år siden hadde hun mistet både hjem og jobb. Først gråt hun hver natt. Tårene rant fordi hun var trist. Senere bestemte hun seg for å bygge opp livet sitt igjen. Det betyr at hun skapte det på nytt etter å ha mistet alt. Hun lærte seg nye ferdigheter og åpnet et lite bakeri. Hun sa det var vanskelig, men at det var verdt innsatsen. Det betyr at det harde arbeidet ga gode resultater. Ordene hennes oppmuntrer meg. De ga meg håp og selvtillit. En personlig forpliktelse og små skritt. Den kvelden satt jeg ved kjøkkenbordet med en notatbok. Jeg bestemte meg for å ta en personlig forpliktelse. En forpliktelse er et seriøst løfte.
Jeg lovet meg selv, jeg skal ikke gi opp. Jeg skal ikke slutte, selv om ting blir vanskelig. Jeg bestemte at jeg hver uke skulle forsøke noe nytt. Å forsøke betyr å prøve å gjøre noe annerledes. Nye erfaringer hjelper oss å vokse. De hjelper oss å utvikle oss og bli bedre mennesker. Jeg så meg rundt i den lille leiligheten min og følte meg takknemlig. Jeg følte en dyp takknemlighet for det jeg hadde den natten. Takknemlighet er en sterk følelse av å være takknemlig. Jeg sa til meg selv at i morgen skulle jeg begynne med en enkel endring. Neste morgen våknet jeg tidligere enn vanlig. For eksempel, hvis jeg vanligvis våkner klokken 8, og i dag våkner jeg klokken 7, da er det tidligere. Himmelen var lys og luften var kjølig. Jeg laget en kopp te og satte meg ved vinduet. Jeg ville starte planen min umiddelbart. Umiddelbart betyr med en gang, uten å vente. Mitt første mål var å lese i parken i 30 minutter. Et mål er noe du vil gjøre eller oppnå. Å lese var lett, men å gjøre det ute føltes fremmed. Det var ikke noe jeg pleide å gjøre. Jeg gikk til parken og fant en stille benk. Luften var forfriskende, den hjalp meg å våkne og ga meg energi. Jeg åpnet boken. Mens jeg leste, begynte jeg å legge merke til mange små ting rundt meg. Å legge merke til betyr å se eller høre noe og bli bevisst på det. Jeg merket at fuglene sang, at en kvinne gikk tur med hunden sin, og at barn lekte og lo. Jeg merket også lyden av vinden i bladene. Jeg var nysgjerrig på alt jeg så. Nysgjerrig betyr at man har lyst til å vite mer. Da jeg kom hjem, var jeg stolt av meg selv. Det var en liten handling, men den var meningsfull. Den var viktig. Jeg skrev i notatboken at jeg hadde fullført min første oppgave. En oppgave er et stykke arbeid eller en aktivitet man gjør ferdig. Dyrehjemmet og nye følelser. En ettermiddag bestemte jeg meg for å besøke et dyrehjem. Det er et sted der man passer på dyr som er mistet eller ikke har et hjem. Jeg ville være til nytte. Da jeg kom dit, ble jeg ønsket velkommen av en kvinne som het Anna. Hun var frivillig. En frivillig er en som jobber og hjelper uten å få betalt. Anna spurte om jeg ville hjelpe til med å mate hundene. Jeg var litt nølende. Å være nølende betyr at man er usikker og bruker tid på å bestemme seg. Jeg var redd for å gjøre noe feil. Etter hvert begynte jeg å føle meg trygg og jeg slappet av. Jeg forsto hvor viktige små handlinger av omsorg kan være. Anna fortalte meg at mange av dyrene hadde blitt forlatt. Å bli forlatt betyr at man er etterlatt alene uten pleie eller støtte. Jeg ble trist, og jeg fikk lyst til å hjelpe mer. Da ettermiddagen var slutt, følte jeg meg lykkelig. Utfordringer og endringer ukene gikk. Dagene fulgte etter hverandre. Jeg fortsatte med mine små eksperimenter. Hvert eksperiment var en måte å teste nye ideer på for å lære av dem. Hver handling bygde opp selvtilliten min. Jeg begynte å tro at jeg kunne gjøre ting jeg før var redd for. Jeg lærte at selvtillit vokser gradvis. Det skjer ikke fort, det skjer steg for steg. Livet ble sakte bedre, men så skjedde det noe uventet. Jeg fikk en telefon fra huseieren min, personen som eier leiligheten jeg leier. Han sa at bygningen skulle selges og at jeg hadde en måned på å flytte. Nyheten føltes som et tilbakeslag. Et tilbakeslag er et problem som stopper eller forsinker fremgang.
Jeg følte meg overveldet. Jeg var fylt av for mange følelser på en gang. Rutinen min ble ødelagt. Jeg følte usikkerhet for fremtiden. Jeg visste ikke hvordan livet mitt kom til å bli videre. I noen dager var jeg sint og trist. Men så husket jeg hva den gamle kvinnen hadde sagt, hvert problem er også en mulighet. Kanskje det å miste hjemmet var en sjanse til en enda større endring. Jeg begynte å lete etter leilighet. Prosessen var frustrerende, det gjorde meg irritert og utålmodig. Til slutt fant jeg et rom i et bofellesskap. Det betyr at huset deles av flere personer. Jeg var nervøs for å bo med fremmede folk jeg ikke kjenner. Men jeg bestemte meg for å prøve. Der møtte jeg min romkamerat David, som var musiker. Først virket han distansert, ikke så veldig vennlig. Men litt etter litt begynte vi å snakke sammen. Han fortalte om utfordringene ved å være kunstner. En utfordring er en vanskelig situasjon som tester evnene dine. Å bo med andre var ikke lett. Noen ganger var vi uenige om vasking, men det lærte meg kompromiss og å finne en løsning der begge sider er fornøyde. Det var en leksjon i tålmodighet og kommunikasjon. Senere fikk jeg en deltidsjobb på en språkskole. Deltid betyr at man ikke jobber full uke. Jeg underviste i norsk for nybegynnere. Først gikk alt bra, men en dag gjorde jeg en stor feil. Jeg ga studentene feil eksamensoppgaver. Studentene ble forvirret, og noen begynte å klage til lederen. Å klage betyr å si fra at man ikke er fornøyd med noe. Jeg følte meg veldig skamfull. Jeg hadde lyst til å gjemme meg og aldri gå tilbake. Men lederen sa, feil skjer. Det som betyr noe, er hvordan du reagerer. Å reagere betyr hvordan du handler etter at noe har skjedd. Neste dag ba jeg klassen om unnskyldning. Overraskende nok takket mange studenter meg for at jeg var ærlig. Jeg forsto at ansvar ikke handler om å være perfekt, men om å gjøre det rette selv når det er vanskelig. Omtrent samtidig flyttet venninnen min Kristin, som jeg møtte på et dansekurs, til en annen by. Jeg ble trist. Da hun dro, føltes dagene tommere. Jeg ville skrive til henne, men var redd for å forstyrre henne og være til bry eller plage henne. Da forsto jeg hvordan vennskap former og endrer livene våre. Men selv om hun hadde flyttet, var støtten hennes fortsatt med meg og ga meg styrke når jeg følte meg ensom. Musikk og innsikt. Det var en periode der jeg hadde lyst til å gi opp alt. Livet føltes for tungt. Jeg hadde mistet hjemmet, gjort feil på jobben, og min beste venninne hadde dratt. Jeg trodde ikke jeg var sterk nok. Jeg tenkte til og med på å flytte tilbake til hjembyen min, stedet der jeg ble født. En natt, da jeg følte meg håpløs uten tro på at ting ville bli bedre, banket David på døren min. Han foreslo at vi skulle gå på en konsert. Først sa jeg nei, men han insisterte. Han ba meg inntrengende og ga seg ikke. Musikken den natten var nydelig. Jeg forsto at tvil er en naturlig del av det å vokse. Det er normalt. Det betyr ikke at vi skal slutte å gå fremover. Jeg skrev et brev til meg selv for å minne meg på alt jeg hadde overlevd og overkommet. Jeg skrev, du er sterkere enn du tror. Du mislykkes ikke, du lærer. Jeg ble roligere. Jeg forsto at fremgang ikke alltid er synlig. Noen ganger er den stille og langsom. Etter et par uker ble jeg tryggere i undervisningen. Jeg fikk en følelse av tilhørighet, en følelse av at jeg er en del av en gruppe.
Jeg forstod at folk kommer og går i livene våre av en grunn. Alle etterlater seg et spor. Jeg lovet meg selv, jeg skal fortsette å prøve, uansett hvor mange ganger jeg faller. Av norskklubben. En ettermiddag på en kafé fikk jeg en tanke. Hva om jeg startet noe eget? Noe meningsfylt? Jeg elsket å lære bort norsk og se hvordan elevenes selvtillit vokste. Jeg ville skape et sted der folk følte seg støttet. Denne ideen ga meg masse energi. Jeg bestemte meg for å lage en gratis norskklubb for folk i lokalsamfunnet som ikke kunne betale for kurs. Et lokalsamfunn er menneskene som bor i samme område. Jeg skrev en plan. Jeg beskrev målene og leksjonene jeg ville tilby. Lederen på skolen sa det var en strålende idé, og ga oss et klasserom en gang i uken. Jeg følte en enorm lettelse, en følelse av velvære etter stress. Den første timen var en regnfull lørdag. Det kom bare 4 personer, men de var forventningsfulle. Først var studentene beskjeden stille og litt utrygge. Men etter noen minutter begynte de å le og snakke. Da timen var slutt, snakket de norsk med mer selvtillit. Jeg gikk hjem med et smil. Jeg hadde funnet en mening med livet. Vekst og suksess. Klubben vokste. Snart ble det overfylt i klasserommet, det var så mange folk at det ble vanskelig å bevege seg. Lederen ga oss en større sal og bedre utstyr, verktøy som skjermer og høyttalere. Jeg var takknemlig for disse ressursene. Atmosfæren ble samarbeidspreget. Det betyr at folk begynte å jobbe sammen. Samarbeid er når mange går sammen for å nå et felles mål. Studentene hjalp selv til med å rydde og forberede materiell. Klubben ble et ekte fellesskap. Jeg bestemte meg for å organisere en utstilling, et arrangement der folk viser frem det de har lært. Planleggingen var vanskelig, og noen ganger følte jeg meg overveldet av alt arbeidet. Men på selve dagen var rommet fylt av forventning, en sterk følelse av å glede seg til noe godt. Studentene holdt taler på norsk, og vennene deres klappet stolt. Jeg lærte at bedre norskkunnskaper hjalp mange med å få jobb eller forfremmelse. Konferansen og avslutning. En dag fikk jeg et brev med invitasjon til en stor konferanse om voksenopplæring. Jeg ble spurt om å holde en presentasjon om norskklubben vår. Jeg var veldig redd for å snakke foran hundrevis av mennesker i en stor sal. Men jeg visste at jeg ikke kunne si nei. Jeg forberedte meg i mange kvelder og øvde foran speilet. Da jeg gikk opp på scenen, skalv hendene mine. Lyset var sterkt, og det var stille i salen. Jeg begynte å snakke om reisen vår, og om hvordan språk gir folk selvtillit. Jeg snakket sakte og tydelig. Da jeg var ferdig, var det stille i et sekund, før det kom en høy applaus. Applaus er når folk klapper for å vise respekt og glede. Det var et av de stolteste øyeblikkene i mitt liv. Det lille prosjektet vårt hadde vokst til noe stort. Når jeg ser tilbake, ser jeg at feilene mine var mine beste lærere. Da det skjedde var det vondt, men det hjalp meg å vokse. Det viktigste er godhet og et ønske om å hjelpe andre. Tusen takk for at du lyttet i dag. Jeg håper denne lange historien har hjulpet deg med å øve på norsk på en rolig og meningsfull måte. Husk, den beste måten å lære et språk på er ikke bare å pugge ord, men å leve dem gjennom historier og følelser. Hvis du likte denne episoden, vennligst lytt en gang til å bruke shadowing-metoden, gjenta setningen høyt etter meg. Prøv å gjenta de nye ordene og tenk på hva de betyr i ditt eget liv.
For hver gang du lytter, vil norsken din bli sterkere og tydeligere. Og hvis denne historien hjalp deg, skriv gjerne en kommentar under videoen om hvilken type historie du vil høre neste gang. Gi videoen en tommel opp, abonner på kanalen og del den med en venn som også lærer norsk.